En stor gulrot med halv, da, det er jo det internasjonale fellesskapet man har på halv. Bo sammen med mennesker fra hele verden så tett, det gjør at man får oppleve så mye kultur rett utenfor dørstokken og her i Norge og på halv. Og så deretter reiser vi ut i utlandet. For så å samles igjen her da, og reflektere og kunne bearbeide det vi har opplevd og muligheten og rom for å vokse da. Året på halv har virkelig vært et år av en helt annen verden.